Nur er klar, jeg er klar som bare det. Ja, ok. Sånn. Yes. I matsalen på Kvitsund har vi et godt og variert kosthold. For uten mat og drikke, duger ikke helt. På lørdagen serverer vi grøt. Grøt. Ta en tur innom det vel. Hva, vi tilbyr alt mulig. Ja. Vi tilbyr veldig god mat. Det var best å gi. Jeg tror at det er noen vokgreier, og så det er taco, og så det er lørdagskos når det blir pizza. Kanskje dere blir litt lei av det, men, vel det går. Og så var videre sikkert veldig gode kake, som dere liker veldig godt. Ja, og hva er ditt yndlingsmåltid? Yndlingsmåltid? Jeg tror at det er kvelds eller lunsj. I hvert fall ikke frokost når det er veldig liten tid. Og så smører niste og alt dette der, da blir det litt travelt. Men kvelds og lunsj, det synes jeg det er litt grann godt. I dag hadde jeg en stresskuffert med meg, jeg hadde for lite grøt. Men de elevene som er her, de er så utrolig takknemlige og flinke. Utrolig takknemlige og flinke. De bare godtar det som de får, da blir det veldig bra. Yes!